God morgon! Idag är det dag tisdag och det är julafton. Tänk, det är julafton idag. Liksom det är 20 timmar gått så fort. Detta är mig som jag är född på. Jag har liksom, lite nypon på jag sätt vad det andra får lite. Så. Och ja. Jag har en fridge lipball. Det är helt perfekt nu för jag får alltid det lepp, men jag har utroligt många lepomader. Se på den är så fin och liksom min lite. Det är hydration ball. Nej, jag sitter med lepomader då. Så det är inte plast i alla lepomader som man tar. Men lepsil. Ta någon lepsil på. Jag ska snart till butiken och köpa bröd. Mens jag är i butiken så kommer jag min video postas då. Så det är den nyliga julaften på igen. Jag fick regerat den i journalen på 32-33%. Och så tänkte jag på mig bunbo lipgloss för en Carmen Drops. Jag har så mycket gloss, jag har så mycket pomade. Men jag ska sminka mig lite senare. Jag vet vad våra förresten folkens, jag skulle ju då göra sånt att minster om skulle bestämma dagen min. Men vet du vad, jag tänkte att vi dropper det för i eller vet du vad, vi gör det. Så gör det också, men jag ska lägga mig när jag kommer hem då på till butiken så må jag det. Så jag tänkte faktiskt att gå med julbyrsmiddag. Jag må klä på mig lite och sånt, men jag må känna mig lite Michelle. Ja, gör det på pelsen då. Och vi snackas när jag är på väg till butiken så jag ska pröva att gå på butiken. Jag har duschat nu. Jag har tagit på en hårmaske i sån 2 minuter och jag har så mycket glans på och typ blir inte så törre. Men jag ska lägga bruna pinnar snart. Jag tänkte lägga det lite 2 en sånt eller 1. Jag får se för smör måste vara rumtemperatur och jag glömde att ta det ut. Jag vet inte om jag räcker att lägga bruna pinnar men jag hoppas virkelig jag räcker det. Ja, detta var en väldigt bra vinkel känner jag. Jag vloggar inte någon butiken och det är för att jag glömde att det så oh shit, jag kommer att peka så sen tänkte jag sån. Ja, jag tror vlogga. Men jag ska ta lite på hudpleje nu. Och vet du vad, huden min är helt perfekt nu. Jag har liksom det här, men detta här är arr. Och det däckes ned. Jag tänkte, jag sa till dere att jag skulle instansutstyre dagen min. Men vet du vad, vi dropper det. For orker ikke føye menesmåler og sånt, egentlig. Eller, vi får se. Kanskje det er noen ting som Instagram får bestemme dagen min, for eksempel sminke min. Altså, ikke om jeg skal bruke glam naturlig, hvis det er naturlig, så skal jeg ikke ta på innskyldning, hvis jeg mener. Og skjole skal jeg spørre om, og så skal jeg spørre om håret mitt. Og litt sånne ting. Og jeg får se om jeg rekker brune pinner da, men det er ikke det meste med at jeg må lage risboller. Er det viktigste for jul av meg at jeg må gjøre det. Jeg håper virkelig at dere får bevare den røde kjolen. Jeg skal vise dem senere. Men da må jeg lage en tømmende. Gjør litt i voksen, for jeg skal poste en video i dag. Og mange lurer seg på når jeg skal ta ned julepinten. Ja, når jeg skal ta julepinten. Og jeg tenkte fordi jeg kan si hvor mange dager det er igjen når femmen kom til meg. Det er også mine. Altså, tante og kusinen mine. Det er 24 dager igjen til at det skal komme, og da tenkte jeg, eller vi har avtalt, eller jeg, mamma, pappa, bror min og sånt, avtalt at vi skal ikke ta ned julepynte, vi skal ha juletre oppe, vi har fake juletre. Det er fint, men også julepynten vår skal være til de drar, og du kommer 17. januar, noe sånt, så det er ikke så lenge til. Så i de noen ukesvlogger og sånt, så skal dere komme til å få se julepynt, og da lurer jeg kanskje ikke hvorfor jeg ikke tatt ned, og det er fordi det er, ja. Og i dårsdagens vlog så sa jeg at jeg skulle starte en postjournal. Det er best det jeg skal gjøre, og jeg tenkte at det kan en, jeg tenkte at jeg skal poste videoer en gang uke på den kanalen der. Og på denne kanalen her så blir det en liten forandring. Jeg skal ikke slutte med YouTube-kanalen min her, for vet du hva. Nei, det skal jeg ikke i det hele tatt, men det er ikke at jeg skal poste på denne kanalen 2 ganger i uka. Nå må jeg poste
Tre ganger uke på denne tunnelen her, og en gang så blir det fire videoer jeg må gjøre, og det har jeg ikke tid til. Så det blir to ganger uke av video her. Jeg kommer ikke til å klare å redigere de fire videoene i uka, og sånt som dere vet det. Selvfølgelig i et rente i hele januar så blir det tre videoer i uka. Fordi jeg må legge favoritten mine, og jeg må planlegge favoritter, hvilken mye jeg skal ha. Men en gang uke så kommer det. Men når tante unka mine kommer, jeg tenkte at i januar så kommer det bare da bare favorittvideoer, eller sånne vanlige videoer. Men fra februar så skal jeg begynne ukesvlogget da. Men jeg tenkte at de ukesvloggene der, jeg kommer til å ukesvlogge annenhver uke. Så den ene uken så vlogger jeg her på min kanal, min norske YouTube-kanal, og den andre uken så vlogger jeg på Posi, min YouTube-kanal. Jeg føler det litt bedre. Så bare to ganger video i uka, jeg tenkte å passe det på en torsdag. Ja, sånn der. Så på så gjør jeg sånn ukeslogger og sånt. Det vil jeg si. Men jeg skal opprette den kanalen der i morgen. For det er ikke, jeg må lage video i morgen. For eksempel skal jeg lage hva jeg ønsker meg til jul, eller mine julegave. Mine julegaver på den kanalen her. Oppe i min nye kanal, tenkte jeg. Men det blir ikke første video. Så jeg må filme bare to videoer. Og regjere de to. Og jeg vil at familie skal se hver gang min. Så jeg vet ikke hvor mye abonnenter jeg får, men hvis det første kommer fra Polen. Sånn, så vil jeg anbefale, så kan du følge den kanalen der. Jeg lurer på om jeg får liksom, jeg vet ikke om jeg får abonnenter der, men jeg kommer til å si til familien min, eller kusinen mine. Nei, jeg startet den på YouTube, vil du følge med på den? Hvis jeg sender video, eller melder til dem. Og da får de se hverdagen min da. Ja, det var en liten klipp her, og før vi starter sånn ordentlig julaften-vlog, så tenkte jeg, fordi for, ja, egentlig for en uke siden, så kjøpte jeg julegave til vennene mine, og jeg lurer på sikkert hva de får av meg. Så tenkte jeg, viste dere nå hva de får, jeg lagde en klipp. Jeg trodde jeg mistet de klippene, for jeg trodde jeg mistet minikort og sånt, men jeg fant det til slutt igjen. Så når jeg vil poste ut, så har vennene mine fått gavene. Så håper du vennene mine vil ha likt de da gavene. Let's go. Hei, jeg må bare komme inn da liksom. Ja, jeg skal vise nå, jeg skal lage en klipp. Jeg skal vise hva jeg kjøpte til vennene mine, for jeg gleder meg så sykt. Ja, mye, veldig mye til å vise hva jeg kjøpte til vennene mine. Denne videoen her kommer ut av mandag. Det kan vi jo tomme og kjøpe. Men når jeg filmer denne videoen, så har vennene mine i hvert fall fått gavene, så det er sånn at jeg liksom surprise. Åh, ja. Vi kan starte med Marianne, jeg kjøpte bare to ting til henne, og det var en Hotel 7 sin Soulful White War Lashes fra Hotel 7. Den kan du 24 kroner, veldig billig mascara. Hun liker, hun bruker veldig mye, så vet du hva, kanskje hvis hun mascara. Og så kjøpte jeg L'Oreal sin Pearl Clay Lumen Tint Cleansing Gelé, en gelé. Den er rensgelé som fjerner urenheter og gir glow. Den her elsker jeg i maska, så den er veldig fin. Jeg husker ikke hvor mye den koster på normal. Jeg har kvitteringen her. Den koster den her. Den koster 55 kroner. Og så til Michelle til jeg starter med. Da kjøpte jeg tre ansmasker fra Tony Moly. Jeg elsker ansmasker fra Tony Moly. Det er så beste bra masker. Jeg kjøpte de i sommer i Sephora. Og da testet jeg ut av disse to her. De får du kjøpe på Kik. Nå koster de da 30 kroner. De koster i hvert fall 30 kroner. Jeg kjøpte da den her til Michelle igjen. Ein Pir Mask Sheet. Den står i, den står i glow, og den er veldig bra. Det er en idé. Den er faktisk glow. Og så er det Ein Aroma Mask Sheet, som står i litt sånn fruktighet. Veldig god ansmasker. Ja, jeg tror Michelle. Og så kjøpte jeg selvfølgelig avokado. Som står i Nervitation, vet ikke hva det betyr, men sikkert noe fuktighet type slag. Den har avokado, jeg kjøpte til meg selv også for å teste den avokado. Jeg tar med Marley, men den nå har jeg mange masker som dere så i forrige lørdagsvlog var det, tror jeg. Ja, så viser jeg at jeg kjøpte da den her, og jeg får se, kanskje. Men nå har jeg masse masker, så tar jeg masker til Michelle.
Og så står liksom Prima øredobber, mange øredobber. Vi må bare finne dem. Til Amalie så kjøpte hun jeg en lue til henne, for hun sa at hun ønsket seg en lue, og hun viste at den her lua ville hun bare si at hun prøver å klare lua da. Den fin, men jeg må bare klippe hvor mine kostet. Og så, det er Market Divider, Little Nights, så det her en veldig skytt lue som jeg kan befalle. Etter den ble sikker, og Amalie sa hun ønsket seg den her, så vet du hva, why? Hvorfor kjøper ikke den her? Den her er superfin. Ja. Og til meg selv kan jeg også vise igjen. Det kjøpte jeg med Fit Me, eller Fit Me kollasjon. Eller det er liksom Lumi Smooth. Den er med tørr hud. Den skal være fin. Den er matt, tror jeg. Håper den er fin farge. Den var den lyseste, så tok den lyseste da. Ja, dritfin. Så kjøpte jeg selvfølgelig en avokadmaske. Også en Nixing Contour Feet Eyebrow Gel, sånn uten farge, og jeg liker i det siste så har det veldig vært liksom eldste og sånn, ja, det har veldig fin stor kost, og I love it. Jeg gleder meg at den står bare i 6 måneder, så nesten halvt år, og jeg synes at den er, ja, dritfin, bryn gelé. Men, da kan vi hoppe, da kan vi, jeg kan vise dere hva som skjer i denne, lille julaften er vloggen. Nå spurte jeg nå på Instagram hvilken kjole jeg har på meg. Jeg kan vise de kjolen etterpå. Men nå skal jeg spørre hvilke antrenester jeg skal gjøre. Så må jeg spørre mest for Brynar. Forrige vlog som viste, og det er helt massevis av antrenester. Om jeg skal ta den her i dag, eller en annen maske. Det blir en av disse to, kanskje. Jeg vet ikke. Jeg tror jeg bruker glow, fordi jeg trenger glow, og dere får bestemme disse, eller ikke jeg får bestemme de, en fra Make Mecca. Bruker glow vegan sheet mask, 50-60 minutter, eller glow boosting sheet med refreshing. Også om jeg så bare gir, bry deg da, du. Ja, jeg tror jeg skal gjøre det. Men, jeg skal bare droppe de brune pinnene. For det var jeg tittet til. Så vi lager ikke brune pinner. Jeg tror jeg gjør det da i morgen. Nå spurte jeg dere på Instagram om jeg skal farge bryn, og det var typ prosent jeg skal farge gjøre. Så den her kommer jeg bruke, alt. Jeg må bare markere litt og bryn hvor jeg vil ha det, så jeg trenger ikke fylle ut så mye. Antimassi, det tenker jeg venter litt med. Det er mest fra K-Beauty. Så jeg får se hva dere velger. Ja. Den her skal jeg bruke nå. We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the windows in the rain is... Det kameraet har sagt, det tåler jeg jævlig mye, men som dere sa, så fikk det fikk beste med det masket her. Glow Boosting Sheet med Illuminating. Det jeg synes det gir, det ga mye fuktighet, det gir sånn, det gir glow og sånn, så jeg likte den veldig godt. Nå har jeg hatt litt balm, og da brukte jeg den fra Make Mecca. Hvis jeg bruker den også før, jeg bruker den før leppet sånn da. Jeg farger bryn, nå ser det litt bedre ut. Jeg tenkte egentlig nå viser to versjoner av foundations. Så jeg skal ikke sminke meg helt ennå, så bare prøve å putte de brynene litt her nå. Klokka 3, og så sånn ordentlig så sminke meg. Så bruker jeg da Maybelline, den serien. Lumi Smooth Foundation i for Natural Ivory for den 105 her. Den er veldig lett, det er lett i medium, så jeg vil bygge litt. Det kan man bygge opp, men jeg vil ha litt mer dekk. Og da bruker jeg den her med sporty sin. Perfect to last 24 timer, Lifetime Light Proof. Full Cover Foundation, som det var veldig lenge. I for den 091, og så 9491, og det er Pink Ivory. Superfin. Den dekker, det er liksom medium til full dekk, men blant annet så blir det sikkert perfekt match, holdt jeg på sin. Og senere, jeg skal se nå på mobilen min, om det skal få full, eller sånn, naturlig, og så om det blir øyenskygge. Og så skal jeg legge etterpå senere på Instagram en mulig bilde ved 3, men det tar jeg litt senere. I dag ikke lyst til å ta det bildet. Nå er klokka snart 3, og hvis det er mye spiser til 5.
Jeg la ut noen sånne videoer sånn at man har laget risbolle. Jeg tenkte at jeg skal ikke lage brødpinne i dag. Og så skal jeg bruke denne beautyblenden her fra Make Make. Altså, jeg starter med, hvis det blir en glam, så starter med øyne. Hvis det blir naturlig, så starter med hudpinne. Og bare må se på. Vi får se hva dere velger. Jeg håper virkelig at det blir egentlig glam. Men jeg blir også veldig glad hvis det blir naturlig. Naturlig da, men ikke øyenskikke. Ikke så voldsom øyenskikke, det blir bare global. Det blir bare global. Jeg skriver det på Instagram, det blir glam og naturlig. Så det blir liksom ikke rart å gjette fullt over foundation på noen, liksom. Naturlig. Så det blir veldig naturlig. Kanskje sminke bare concealer under øynene. Her og der, og sånt. Men vi har liksom, det blir sikkert naturlig. Så, og så til bryn så blir jeg også veldig sånn, det blir denne pennen her i hvert fall, en sånn, den gjør litt mer naturlig. Så det blir i hvert fall naturlig. Så, men på nyttårsaften og sånn, da bortsett til Mali, så blir det litt, jeg kan gjøre sånn dobbeltsjekke nå da. Dere kommer til å veldig sannsynligvis se den skjolen som jeg stod på balle 10. klasse. 67% på naturlig og 29% på glammen. Sorry, det må bli naturlig. Jeg tenkte egentlig bare vise, jeg skal vise produktene som bruker. Ferdig. Det ble veldig sånn naturlig mye av den, fordi det ble sånn veldig naturlig bronzer. Det ble sånn, det var sånn liksom, voldsom, men litt øyenskikke. Mascara, litt sånn. Det er egentlig mye hverdagsminke, generelt. Og den kombinasjonen av den glossen der, den glossen der og Fenty, og den lipbalmen. Veldig fin hverdagsting. Men jeg tenkte å sjekke nå om jeg skal rette håret mitt, eller krølle det, for det er mange som lurer på. Vi får se da, men om hvilken kjole, det blir da nummer 1. Ok, da sier vi at den første kjolen blir nummer 1. Så mye prosent, det er 89% som vil ha den røde, altså det er min kjole i 10. klasse. Og 10% som vil ha en vanlig, jeg skal vise dere det nå, hvilken kjole, det kan jeg velge mellom. Nå må jeg ikke nyse og få maskara under øynene, og det er ikke fint. Jeg må tørke litt, så jeg viser dere de kjolene. Her er kjolene nummer 1, den røde, eller den her, og dere valgte selvfølgelig den her. Og jeg må få litt rydda litt. Jeg kan ikke gå ut av turmene, for jeg tror mamma bare jager over, og det vil ikke vite det jeg var for. Men dette antrekkes nå, men jeg skal bare bytte. Dette er liksom chill. Den her er fra Sinse, og buksa er fra Lindex. Den bosa finnes der oppe på barna, men jeg passer barneklær i de fleste passer barneklær.
Jeg får ikke åpne kalenderen min i morgen. Det er sjukt. Ja, men særlig også, også ta bilder på Instagram, på Facebook og sånn, sånn at dere vet det. Så bilde Instagram og bilde. Jeg postet noe på da. Instagram, så det bare går på min Instagram, så står jeg selvfølgelig på skjermen. Du kan synes jeg står i kirka, og etter det så skal jeg prøve å regjere denne vloggen her. Så, dette er andre i hvert fall. Det er skjolen her. Jeg kjøter på den superfin. Og jeg føler kletten veldig godt. Får ikke å skryte. Så er denne cardigan fra Orsøy. Og sko fra Dankerman. Det er veldig fine. Her er veldig dårlig lys, så sorry for det. Men skikkelig fin. Skjole jeg, Thomas, har på meg nå i kirka. For å få litt den fine viben. Superfin. Så jeg tenkte bare å avslutte denne videoen her. Jeg vlogger ikke noe særlig år, men jeg snakker med familien fra Polen, og jeg vil bare kose meg litt. Ja, tid blir faen. Tid. Tid med familien min. Men i slutten av denne videoen så tenkte jeg bare å... I slutten av denne videoen så tenkte jeg bare å vise mine julegaver, fordi jeg tror jeg skal lage en video på det. Jeg tenkte jeg bare vise det til så mye gaver. Jeg vil starte med vennene mine som jobber. Da fikk jeg transmastiff, eller skitmass egentlig, fra Michelle. Jeg viste det forrige uke, tror jeg, men da skal jeg sette det, så da kan jeg bare si det her nå. Og da fikk jeg, det er H&M som har laget disse her, så det er veldig billig, tror jeg, sannsynligvis. Ikke også det er 50 kroner, jeg vet ikke, jeg vet ikke hvor mye koster. Skitmas Earthless, for sånn booster tunen din, eller også tørre ut, den kommer jeg hvertfall, det er veldig sånn nyttårsaften design, så den kommer jeg hvertfall til å bruke på nyttårsaften, det vet ikke jeg. Og så har jeg fått Chill and Cheek, smooth, sånn så smoother litt kanskje huden din, jeg vet ikke. Så nå er det når vi chillen da, og sånn tørre, og ikke har på meg sminke, så jeg tar på meg den. Og så Ready, Set, Go, kanskje den, hvis jeg vil ha en sånn Prep, Prime eller Hydrate. Så kan jeg ha på meg den der. Og fra Mali så fikk jeg sånne her body scrub, body wash og body lotion, sånne små størrelser. Jeg kan jo vise i vlogmasen min, for jeg skal ikke slutte helt med vlogmasen. Jeg avslutter den 31. her da. Ja, 31. Tenk om en uke så er det 2023 sykt. Så kan jeg vise vennen fra resten av familien min. Og da fikk jeg dette... Ditt gavegjort.no 500, men jeg har tenkt å spare til et ny kamera. Ja, jeg vet, jeg har kamera. Jeg har hatt et kamera et år. Men jeg har lyst til å få et annet nivå på det kameraet. Kanskje liksom en flipskjerm trenger jeg. Og det kameraet jeg vil ha koster 3000. Men jeg må spare. Jeg har noen penger fra konfirmasjonen min. Bursdag min og sånt. Og det kommer sånn, så det er litt lang tid, men jeg snakker bursdag om 3-4 måneder, men det gikk også fort uansett. Jeg fikk en start med smink jeg fikk, og det var disse to produktene fra mamma. Jeg spurte mamma, mamma spurte hva jeg ønsker meg, så sa jeg, ønsker meg make-up-produkter. Så da bestilte jeg Glow Like Me Face Palette. Jeg har brukt det litt i dag, resten av palettet, i det palettet jeg har i dag. De som er bronzer, highlight og blush. Den blushen der, altså Glow It Up, er samme prikk like blushen som finner i kalenderen av Make Makeup. Den er helt prikk-lik. Jeg kødde ikke, så hvis jeg blir tom for en blush som samme, og den blushen her er veldig fin, altså, den er veldig sånn... Den er matt blush, det er liksom... Ikke mye blush, som i Glow, da. Så jeg Glow It Up, det... Ja, den der har jeg. Den der heter Blush It Up, og bronzer er den bronzer jeg har brukt, den er veldig matt bronzer, og en Light It Up. Men highlighten som er veldig fin, den der ser litt som veldig mørkt ut bare, men når du tar på huden, så ser den helt nydelig, se hvor fin den er, så jeg brukte den. Og så, Evelyn Carlsen, jeg har gitt ut med et kolleksjon, jeg kaller det. For eksempel først så gitt vi med en make-up-bibel, som jeg anbefaler, og nå, etter noen måneder, tror jeg, eller noen måneder etterpå, så gitt vi med en
palett. Altså Made It. Eveline Carlsen X Make Makeup. Den er superfin Made It. Jeg vil anbefale Made It. Og så dette coveret med sånn pouchen. Pouch. Coveret har ikke alt det der på grunn av meg. Så, ja. Det palettet er, ser sånn her ut. Jeg vil anbefale når jeg poster en video, så er første gusso, så løp og kjøp det. Det er perfekt palett, liksom, du kan lage en hverdagslug, festlug, liksom, crazy look, holdt jeg på å si. Og panene, altså hvor ønsker jeg, de er veldig sånn, nesten sånn, de er så store. For eksempel Zoeva sin kamerabransjepalette, ser hvor gigantiske Made It er til forhold til kamerabransjepalette. Det er veldig fin favoritt, og veldig favoritt i sommeren er fortsatt favoritt, men det her palettet her kommer til å bruke mye. For eksempel da så brukte jeg Love It og Nailed It. Men jeg skal i morgen stå på bursdag, som er neste vlogg egentlig. Som er neste vlogg som, ja. Så. I dag er egentlig 25. Men, ja. Jeg må gå videre. Og så fikk jeg den fine crop-toppen her, liksom her. Jeg brukte den sommer. Jeg tenkte, jeg tror på sommeren så kan man bruke den, liksom, hvis det er liksom medium kaldt da, eller medium varmt. Men jeg tenkte, dette kommer til å sikkert være min crop-top genser som jeg kan sommer, for det synes jeg, det var faktisk deilig å sommer. Sånn crop-top, ja, det er litt sånn deilig stoff. Ikke da en morgenkåpe fra Cubus, en babyrosefarge. Så ja. Og siste ting, det er denne genseren her. Det er sånne perler oppe her på brystet. Jeg setter her, og så er det en veldig fin babyblå farge. Og ja, den er superfin. Dritdeilig stoff. Og fra, da jeg glemte å vise, det er siste vinneren min. Ingen. Da fikk jeg sånne chokere. Choker har vært mye populært i de siste årene. Jeg fikk en sånn, og så fikk jeg en rød. Den, altså i fin kanskje, det blir veldig kult å vise deg på meg to sånne. Det kan jeg gjøre på nyttårsaften. Og superfin choker. Det er fra glitter, noe sånn. I dag så vlogger jeg egentlig på Pols på min andre kanal, som kommer ut. Videoen der kommer 31. januar. Eller noe sånt, og der poster video en gang i uka, men her på kanalen nå, i 2020, så kommer jeg poste to videoer i uka. Og så jeg tenkte poste videoer på torsdag og søndag. Ja, det er bare det. Så på dette videoen, ta stort tommel opp, abonner på kanalen. Folkens, det er ikke siste vlogmas. Det er jeg skal vlogge 26, 27, 28, 29, 30 og 31. Men i dag så vil jeg bare snakke om den kanalen, andre kanalen min, som jeg ikke vil ha en shit der. Så får jeg rigget den inn her. Fordi den uten regering så hadde den vært vloggen en time, og den har klippet i banen opp til 30 minutter, ikke sånn cirka. Så da snakkes vi neste vlogg, som er i morgen. Her er morgen.